Men det som griser og fugler, altså kylling nå fores, det I stor grad soja og mais. Mm. Fordi at, og det jo da fløremettet fett. Sånn at fettet, hvis du spiser svinekjøtt da, eller kylling, selv om det ganske magert, men da jo det I stor grad fløremettet. For at du spiser, du arver det fettet fra det, den kosten de spiste da. Mm. Så derfor så prøver jeg da å begrense svin og kylling. Altså, fordi at det fettet, altså, det mange andre årsaker også da, det har noe med dyrevelferd å gjøre og en del sånne ting, men, men det fettet som for eksempel I svinekotelett, det ikke det optimale fettet for mennesker, fordi de har spist en ikke optimalt kosthold. Mm. Og sannsynligvis så gjelder det, jeg har ikke noe sånn tall jeg kan komme med, men sannsynligvis så gjelder det også oppdrettslaks da. Mm. At de, for de fores jo med soja og mais, tror jeg. Ja. Altså mye I stor grad. Så hvis da I utgangspunktet at fisk hadde sunt fett, tradisjonelt sett, så mistenker jeg da I stor grad at fordi at den oppdrettsfisken blir fôret med ikke det den skal spise. Fordi fisk skal jo sikkert spise mye plankton og krill, ja. Altså gudene vet hva de spiser da. Mm. De skal ikke spise soja og mais hvertfall, det ikke den naturlige dieten til fisk. Mm. Og da vil jo også da det reflektere, eller sånn gjenspeile seg I fettsammensetningen I fisken. Ja. Så derfor så blir jeg veldig overrasket om oppdrettslaks I nærheten av, hvis man mener at fisk sunt på grunn av fiskefett, da, så tror jeg ikke at det sunne fiskefettet I oppdrettslaks.